Hallo, mitt navn Maj-Britt Rugli. Jeg jobber som professor i pedagogikk ved RKBU Midt-Norge. Og i dag så skal jeg ha dette korte webinaret som handler om hvordan fremme en god overgang fra hjem til barnehage. Målet med webinaret det å beskrive en modell for foreldreaktiv tilvenning ved barnehagestart, og det skal jeg da prøve å gjøre i 8 steg. Jeg kommer til å dele forskningsbasert kunnskap som vi allerede har om de yngste barnehagebarna og barnehagestart, men jeg skal også basere meg på erfaringer som vi har fra prosjektet Liten og ny i barnehagen, som vi har gjennomført ved RKBU Midt-Norge i samarbeid med Trondheim kommune. Jeg vil også reklamere for nettsida som vi har på RKBU, som da står på sliden her, og der det ligger mange ressurser og mye informasjon om hvordan vi har jobbet med tilvenning i det prosjektet. Når små barn begynner i barnehage, så jo det den første viktige overgangen i et langt utdanningsløp. De har mange overganger foran seg. Nå det jo sånn at nesten alle ettåringer i Norge begynner i barnehagen, så det betyr at denne overgangen den kommer tidlig i livet for de aller fleste norske barn. Det betyr at små barn i Norge trenger god barnehagekvalitet på sine egne premisser, basert på deres egne behov. Og det innebærer jo blant annet at vi legger til rette for en veldig god start som passer til de yngste barna. Selvfølgelig så ikke det å kvalitetssikre starten tilstrekkelig for at barn skal ha det bra i barnehage, men det en viktig komponent av god barnehagekvalitet, og det begynner nå der. Når vi skal jobbe med barnehagekvalitet for de yngste barna, så det lurt å ha i mente at ettåringer har noen grunnleggende behov som kanskje litt annerledes enn det eldre barn har. For det første så trenger de yngste barnehagebarna stor grad av forutsigbarhet for å ha det bra. For eksempel så trenger de en dagsrytme som rimelig forutsigbar, eller som da blir det i hvert fall ganske fort etter at de har begynt i barnehage. Og de trenger at rutiner og hvordan de gjennomføres blir forutsigbar. Det beste for barnet jo hvis det noe kontinuitet, i for eksempel det å få lov til å sove til de tidspunktene i barnehagen som de vant til å gjøre hjemme. At stellet gjennomføres litt likt, sånn som de vant til at det gjort hjemmefra. Noe kontinuitet vil alltid lette overgangen, og særlig vil det gjøre det for små barn. Så trenger små barn nære relasjoner som at de føler trygghet. Det et helt grunnleggende behov som små barn må ha dekt for at de skal ha det bra. Og her det jo foreldrene til barna som i en særstilling. Det dem barnet vant til å være sammen med. Og det dem som også skal være med og være til støtte for barnet når barnet begynner i barnehagen. Så her handler det om å gi foreldrene en viktig og god rolle i barnehagestarten. Når barn begynner i barnehage, så skal de jo da gradvis bli kjent med de ansatte. Og det her en prosess som vil ta tid, for da skal de bli trygge sammen med de ansatte. Og det de ikke før de har blitt relativt godt kjent. Men så det jo sånn at små barn trenger ikke bare trygghet og nærhet og forutsigbarhet. De også nysgjerrige og vil lære, sånn at de trenger også et stimulerende samspill. Barn har et medfødt drive for å lære, og det også viktig at vi tar hensyn til når de begynner i barnehage, ved å følge utforsking, ved å stimulere dem, ved å være attraktiv og gjøre miljøet interessant for dem. Og så det jo sånn at små barn de lærer aller best sammen med kjente voksne, dem som de har en god relasjon til. Ettåringer har jo enda ikke noe utviklet språk, og det betyr at de kan hverken motta informasjon om hva det som nå skal skje ved barnehagestart, eller de kan stille spørsmål som om alt det de lurer på, sånn som da for eksempel eldre barn kan gjøre. Derfor så trenger ettåringen å få lov til å erfare over tid at det å være i barnehage faktisk ok. Overganger, det jo både for ettåringen, men også for andre som opplever overganger senere i livet, så vil enhver overgang representere både utfordringer og muligheter.
En overgang når barnet begynner i barnehagen, det en prosess og ikke en hendelse. Den starter når barna begynner, og den varer helt til de har blitt kjent og funnet seg godt til rette i det nye miljøet. Og det gjelder også foreldrene til barna. Både barn og foreldre må gå denne prosessen med å finne seg til rette i barnehagemiljøet. Dette gjør jo at altså en god overgangsprosess da, vil jo gjøre at de føler tilhørighet. De vil finne ut av den nye rollen sin som barnehagebarn og barnehageforeldre. De vil finne ut av de nye forventningene som nå stilles til dem, sånn at de blir i stand til å innfri dem. Og så handler jo en overgang veldig mye om det å overkomme usikkerhet, sånn at det som først er ukjent faktisk gradvis blir kjent. Og det er også viktig å huske at en overgang har ikke noe klart endepunkt. Vi kan ikke på forhånd si at overgangen tar 5 dager, og så er det slutt. Det er sånn at den varer så lenge den varer, og noen barn bruker kort tid på overgangen, og noen barn bruker lang tid. Og det er jo forskning som viser at en overgang for et lite barn faktisk kan vare et halvt år. Vi bruker også begrepet multiple forbindelser mellom hjem og barnehage når vi snakker om gode overganger. Og det er fordi at, og det handler om at det skal være flere enn barnet som er sammen med barnet i både hjem og barnehage. Så når foreldre får lov til å være med barnet i barnehage, så etableres en multiple forbindelse mellom hjem og barnehage. Hvis ansatte for eksempel drar på hjemmebesøk til barn og foreldre, så vil også det bidra til en multiple forbindelse, altså barnet møter en ansatte både hjem og i barnehage. Så sånn bør man tenke, hvordan kan man lage mest mulig multiple forbindelser mellom hjemmet og barnehagen for de yngste barna. En god overgang, den vil jo gi barn nye muligheter for vekst og utvikling som de ikke ville ha fått hvis de bare skulle ha vært hjemme. Så sånn sett så vil en god overgang og en god barnehage vil tilføre barn muligheter for noe som de ellers ikke ville ha hatt i livet sitt. En vanskelig overgang derimot, den vil kunne hemme barns trivsel både på kort og lang sikt. En vanskelig overgang, grunnen til det er veldig ofte at relasjonene i barnehagen ikke er gode nok for barnet. Altså barnet får ikke den tryggheten som det trenger fordi at relasjonene ikke er gode nok. Det kan også bli en vanskelig overgang hvis forskjellen mellom hjem og barnehage er altfor stor. Da blir det vanskelig for barnet å se helhet og sammenheng. Det vil også bli en vanskelig overgang hvis barnets behov ikke blir godt ivaretatt, for eksempel at engstelige barn ikke blir sett og forstått, altså kanskje ikke viser dem signalene sine så veldig tydelig, så blir ikke de fanget opp, og så får ikke barnet den støtten som barnet trenger. Da kan overgangen bli vanskelig. Og så vil det kunne bli en vanskelig overgang hvis barnehagen ikke er fleksibel nok i forhold til å få overgangen til å flyte for foreldre og barn. Det vi har i hvert fall funnet ut gjennom arbeidet med liten og ny, og det som vi har lest oss opp på i den forbindelse, at det er lurt å tenke på overganger som en prosess i 3 faser. At vi tenker på hva er det som kan gjøres og kvalitetssikres før oppstart? Hvordan kan vi kvalitetssikre selve oppstarten, altså når barn og foreldre begynner i barnehagen? Og hvordan kan vi kvalitetssikre den første tida uten foreldre, sånn at denne prosessen med å finne seg til rette faktisk da blir sluttført for barnet på en god måte? Og det kan ta noen uker, det kan ta en måned, det kan ta noen måneder, det vet vi ikke. Når det gjelder tilvenningsrutiner i norske barnehager, så er det sånn at den norske rammeplanen for barnehagen, den legger ingen føringer. Så det betyr at det har vært veldig opp til barnehagene selv å finne sine tilvenningsrutiner. Det som har vært vanlig i Norge i veldig mange år, i mange tiår, det er jo 3 dagers tilvenning med foreldre til stede i barnehagen. Og når man har tilbudt 3 dagers tilvenning, så betyr det at man relativt tidlig separerer foreldre og barn. Altså man ber foreldre gå fra en liten stund. Noen gjør det allerede den første dagen barn og foreldre kommer i barnehagen, men aller vanligst er det å gjøre det på dag 2 i barnehagen. Men så er det jo sånn at stadig flere barnehager de siste 10 årene i hvert fall har tatt i bruk det vi kaller en ukes foreldreaktiv tilvenning, eller noen har jo også litt lengre tid.
Og begrunnelsen for å da bruke mer enn 3 dager, det ofte i at barnet trenger mer tid enn 3 dager for å finne seg til rette og bli trygg i barnehagen. Når vi har utviklet liten og ny, så har vi brukt også noe forskning på barnas stressnivå under tilvenningen for å navigere oss i hvordan vi skal etablere gode rutiner for barna. Og det finnes flere studier av hvor stresset barn, altså hvor man måler stresshormonet kortisol via spyttprøver, hvordan stressnivået endrer seg for barna i løpet av tilvenningsperioden. Det vi ser både i norske studier som vi selv har gjort, og i utenlandske studier, det at barn har et lavt stressnivå når foreldrene er til stede sammen med dem i barnehagen. Og det her er jo kjempeviktig kunnskap, for det betyr at de dagene må vi bruke godt. De gir et mulighetsvindu for å hjelpe barnet å bli kjent i barnehagen med senka skuldre. Så ser man at de første ukene uten foreldre til stede, de er krevende for barna. Da har de første par ukene et stressnivå som øker litt fra uke til uke, før det så begynner å synke igjen. Og det som vi også ser er at barna tar ut det her forhøyet stressnivået gjennom den første perioden uten foreldre i barnehagen, mer hjemme enn i barnehagen. Og det også en viktig kunnskap, fordi at det kan være sånn at det foreldrene som merker aller best hvorvidt barna sliten eller ikke. Så da blir jo dialogen med foreldre viktig, og det skal vi komme tilbake til. Men så ser vi også i denne forskningen her at de aller fleste barna finner seg godt til rette og får tilbake et relativt lavt stressnivå igjen i løpet av de første månedene i barnehagen. Så litt basert på denne kjappe grunnlaget som vi har i forhold til kunnskap om de yngste barna og tilvenning, så har vi da liksom laget 8 steg i arbeidet med en god overgang fra hjem til barnehage, og som vi da har tatt i bruk i liten og ny prosjektet vårt. Det første steget, det handler om å forberede ansatte godt. For det vi har sett, det at for at ansatte skal være i stand til å endre tilvenningsrutinen fra 3 dagers og til en flere dagers mer foreldreaktiv tilvenning, så trenger det at de ansatte er godt forberedt, de føler seg trygg, og at de har et godt kunnskapsgrunnlag som gjør at de forstår hvorfor vi skal endre tilvenningsrutinen. Her må ledelsen spille en viktig rolle. Denne forberedelsen må være forankret i ledelsen, og det er også viktig at det lages en god plan for hvordan implementere et felles kunnskapsgrunnlag som gjør at alle ansatte har en sånn forståelse av hvorfor er det lurt å ha en foreldreaktiv tilvenning i stedet for den tradisjonelle som vi har hatt. Og det vi har erfaring med er at det er lurt at ansatte da ser de samme fagforedragene. Vi har digitale foredrag liggende ut på liten og ny sida. Det går også an å lage sine egne foredrag. Det at man leser felles bøker. Vi har en bok som heter Tilvenning og foreldresamarbeid som vi har brukt i liten og ny. Vi har også brukt en boka som heter Se barnet innenfra, som mange av dere vet jeg har lest før. Og det er også lurt å lese seg litt opp på ny forskningslitteratur. Så ser vi også at for at dette første steget skal fungere godt, så trengs det at ledelsen hjelper ansatte til å sette av tid til drøftinger, tid til refleksjon, og også der det er rom for spørsmål, motstand. Det å ikke være enig i det her, det å lure på hvordan det her skal bli, det å få lov til å grue seg, for det ser vi jo at en del gjør, særlig det første året, men så ser vi også at det går over på år 2. Det andre steget, det ligger også på det som handler om rammer, å ha gode rammer for tilvenninger, for det går på praktisk planlegging. Det er mye logistikk når nye barn skal begynne i barnehagen, og det er utrolig viktig at den logistikken er god, sånn at ikke det blir støy i tilvenningsprosessen. For eksempel så må man planlegge besøk, nå skal jeg komme tilbake til ganske straks hva besøket er, men de må planlegges på forhånd. Man er nødt til å planlegge oppstarten på høsten, da, hvis vi snakker om hovedoppstarten, for de nye barna.
det at man raskt tar kontakt med foreldre og får sjekka litt ut når det de ønsker start. Det sånn at ikke det så farlig om de venter i uke eller to, eller hvordan står det nå til i herrefamilien? Det å planlegge gruppestart i store barnehager, vi ser jo at det veldig stor forskjell på logistikken i små barnehager, der det begynner noen få barn gjennom høsten, versus store barnehager som har rene ettårsgrupper, hvor det kommer kanskje 16 nye barn som står og banker på døra veldig fort etter sommerferien. Og da har vi jo sett at det å ha å organisere barn og kontaktpersoner i grupper, altså på fire barn og to kontaktpersoner, har vi funnet ut en veldig sånn ideell gruppestørrelse å ha da. Vi har også funnet ut at det er veldig viktig at det er litt tid mellom oppstart av ulike grupper, fordi at man må huske at når barn har hatt foreldre til stede en uke i barnehagen, og de ikke lenger skal være sammen med barna sine, så vil de barna ha en ganske krevende periode foran seg, og da er det viktig at det ikke kommer to nye store grupper barn og foreldre inn som gjør at det blir vanskelig å følge opp de barna som nå kanskje står i den mest krevende perioden. Så det å planlegge gruppestart med luft imellom, det har vi funnet ut at det er krevende, men det er også nødvendig for å få til en god start. Det er også viktig å prøve så langt man kan å matche barn og kontaktpersoner, sånn at det blir relasjoner som fungerer godt. Så kan det også være viktig å planlegge sånn praktiske ting som hvor skal foreldrene være når barna søv, for eksempel? Vi har jo fått hørt det i vårt prosjekt at herlighet er jo foreldre overalt i herre barnehagen nå i tilvenningsperioden, og det at også at man sørger for at de ansatte på de andre avdelingene er godt informert om hvordan man nå jobber med foreldrene, sånn at de også har forståelse for at det sitter foreldre på pauserommet, det sitter foreldre i gangen. De foreldrene skal jo være der, de er invitert inn, og det er viktig at de føler seg velkommen. Og så er det viktig i det her steg to å lage også en god plan for toåringene, som på hvor skal de være, hvem skal være sammen med dem, når de nye ettåringene kommer, sånn at det fungerer godt. Det tredje steget, det handler jo om å involvere foreldre litt sånn formelt. Altså det at man har god informasjon til foreldre, det er en helt nødvendig forutsetning for at foreldre igjen skal kunne samarbeide bra med barnehagen. Det at man går gjennom informasjonen sin, har man en positiv skriftlig informasjon, har man enkel informasjon, hvordan ser nettsiden ut, ser den inviterende og hyggelig ut, er den lett å forstå? Sånn at man lager et hyggelig velkomstbrev, at man sender foreldre en brosjyre over hvordan man gjennomfører tilvenning i herrebarnehagen, at man oppdaterer nettsiden sin, og så må man huske det her med å oversette informasjonen til de språkene som trengs basert på den nye foreldregruppa som man skal få. Vi anbefaler også veldig å invitere til foreldremøte før barna begynner i barnehagen for fullt, der foreldre i gruppe, altså der kan man etablere litt sånn gruppefølelsen blant foreldrene, og man kan gi informasjon til foreldre om kunnskapsgrunnlaget for tilvenninga, og også hvordan tilvenninga skal foregå, og ikke minst om barnehagen. Det er mange foreldre som er nye som sier at de er usikre i sitt møte med barnehagen. De aner liksom ikke hva en barnehage er, og de trenger mye informasjon. Men vi ser også at det bør være en foreldresamtale med enkeltforeldre og for eksempel kontaktperson, der det kan legges vekt på individuell kontakt, for det er mange foreldre som ikke tør å spørre om ting i plenum, som da har ting de ønsker å fortelle ansikt til ansikt. Og der kan man også som ansatt få informasjon om barnet og familien, som vil komme til nytte i arbeidet når man skal gjøre seg kjent med dem. I dette steget så kunne jeg også ha skrevet hjemmebesøk, altså en god del barnehager har det som et frivillig, eller det tenker jeg må være et frivillig tilbud. Vi har ikke tatt det inn i vår modell, men vi kunne ha gjort det, for det er veldig god erfaring med også at man går på hjemmebesøk for å møte barn og foreldre på deres kjente, trygge arena. Steg 4. Det er at man inviterer barn og foreldre til besøk i barnehagen før selve oppstarten. Og da bør de få lov til å være på den avdelingen som barnet da skal være når det begynner. Da kan man starte bli kjent-prosessen
på en veldig rolig måte, for her skal jo foreldre ha alt ansvar for eget barn. Barnet trygt, og barn og foreldre kan sammen få lov til å gjøre seg litt kjent i barnehagen, i rommet og med folkene. Dette etablerer trygghet for alle parter. Og så lenge foreldrene sammen med barnet, så ikke dette krevende for barnet i det hele tatt. Vi anbefaler en times besøk per gang, og vi anbefaler sånn fra 4 til 8 gang på våren. Og hvis det barn som skal begynne senere på høsten, at vi kanskje samler dem i gruppa og inviterer til 1 til 2 besøk også på høsten, sånn at de drar nytte av det å få lov til å komme på besøk. Besøkene ledes av en ansatt som skal være på avdelingen til høsten, i hvert fall så lenge man vet hvem det som skal jobbe der da. Og så bør jo leder og andre ansatte stikke innom og hilse på når det passer sånn. Det som man gjør under besøkene, det veldig uformelt samvær. Man sammen på gulvet. Det anbefales å sette fram noen faste leker som da barna kjenner igjen fra gang til gang. Og så man bare sammen, man tar det som det kommer, og så blir man litt sånn kjent på en rolig og behagelig måte. Og så avslutter man med et par faste sanger til slutt, og da vil både de lekerne og de faste sangerne utgjøre en slags sånn overgangsobjekter da for barna, for det noe som de da vil kjenne igjen, også når de begynner i barnehagen på ordentlig. Når barna nye barn på besøk, altså barn som enda ikke har fått barnehageplass på besøk, så det jo viktig at de barna som allerede har barnehageplass, altså toåringene, får et godt tilbud, og da kan jo de for eksempel besøke storbarn som de skal flytte over til høsten, eller de kan være ute sammen med en kjent voksen og gjøre en festlig aktivitet, sånn at dette noe som ikke de blir skadelidende av. Steg 5, det bruk av kontaktpersoner ved oppstart. Kontaktpersonmodellen, den forankret i tilknytningsteori, og vi vet gjennom forskning at det å bruke kontaktpersoner kan lette oppstarten for små barn. Det å være kontaktperson betyr at to ansatte har et spesielt ansvar for en liten gruppe av de nye barna som skal komme. Altså man deler de nye barna mellom seg, og så fordeler man ansvar for dem og for foreldrene deres. Det vanlige at hver gruppe har en primær, altså en hovedkontakt, og en sekundærkontakt, men at man to som har ansvaret, for det gjør at det ikke blir så sårbart ved sykdom også. Det enklere for små barn å etablere kontakt med en eller to nye voksne når de begynner i barnehagen, i stedet for å bli nødt til å etablere kontakt samtidig med alle. Foreldrene opplever det også veldig ofte i hvert fall som ålreit å ha en eller to faste som de kan henvende seg til. Det lettere å snakke med noen som du vet har et ansvar for deg, enn å bare lure på hvem det jeg nå skal snakke med. Og så det jo selvfølgelig viktig i barnehagen fordi at man jobber med barna i gruppe og i team, at andre ansatte kobler seg på og gjør seg kjent med barnet så fort som mulig. Men det kan være lurt at fire ikke skal gjøre seg kjent med ett barn på en gang. Så vi anbefaler bruk av kontaktperson. Og det som da kontaktperson, foreldre og barn skal etablere mens de sammen, både, altså kanskje vet man allerede under besøk hvem som skal være kontaktperson, men særlig under tilvenningsdagen, det å få på plass det vi kaller et omsorgstriangel. Det betyr, altså det et triangel der barn, forelder og ansatt eller kontaktperson da utgjør hver sin ende av trekanten. Og det betyr, det jo at barnet alltid skal være sammen med en voksen som det kjenner, for først skal barnet da være sammen med både ansatte og foreldre samtidig, som gjør at de får gjøre seg kjent med ansatte mens foreldrene der. Og når de har blitt kjent, så vil det også bli mindre belastende for dem at foreldrene ikke lenger i barnehagen. På den måten skal barnet få lov til å kjede trygghet fra foreldrene sine, som de har med seg når de begynner i barnehagen, og over til de nye ansatte, og først og fremst kontaktpersonene, da, og deretter de andre ansatte. Og her det viktig å tenke at foreldrene representerer noe helt unikt for små barn. Det dem som kjenner barna. Ansatte kjenner i utgangspunktet ikke barna i det hele tatt. Og da det så viktig at foreldrene får lov til å være den brobyggeren mellom hjem og barnehage som de faktisk kan være. Det bare dem som kan ha den rollen i starten. Og at man bruker foreldrene for eksempel også til å oversette
rette ord og uttrykk og mimikk og kroppsspråk som barnet har, som da gjør at det blir lettere for ansatte å gjøre seg kjent med barnet. Steg 6, det er da den 5 dagers foreldreaktive tilvenningen. Når foreldre inviteres til å være i barnehagen 5 dager i forbindelse med selve oppstarten, så tildeles de per definisjon også en aktiv rolle. De får beskjed om at de 2 første dagene så skal de gjøre alle rutiner med eget barn. De skal ta seg av eget barn fra de kommer til de går. Og så skal kontaktpersonen være tett på, være i nærheten, gjøre seg kjent med barnet mens foreldrene er der, lære av å se på foreldre og barn. Og så jobber man med det her omsorgstriangelet. Det er lurt at barnehagen i de her 5 tilvenningsdagene har en tilnærmet vanlig dagsrytme, sånn at barnet vender seg til hvilken rytme det er i barnehagen. Og det gjør jo også at foreldrene får lov til å bli godt kjent med innholdet i barnehagehverdagen. I løpet av de 5 dagene så er jo tanken at fra at foreldre gjør all aktivitet med barna de første 2 dagene, så skal kontaktpersonen i løpet av de resterende 3 gradvis overta mer og mer av ansvaret for barnet, mens foreldrene skal bli mer og mer passiv, men være til stede. Så på dag 3 så foreslår vi jo at ansatte eller kontaktperson, en av kontaktpersonene da kan for eksempel overta et stell eller være sammen med barnet under måltid, og så er foreldrene i nærheten. Og så hvis det går bra, så kan man neste dag overta flere rutiner, og så fortsetter man sånn. Og så får foreldre beskjed om at de skal være i rommet, men kanskje sitte mer i ro på gulvet, kanskje bevege seg sånn at de sitter mer ved veggen, og at de ikke nødvendigvis følger etter barnet hele tiden, men er tilgjengelig for barnet når barnet trenger det. Og så er det kontaktpersonen som følger etter barnet ut i rommet, og dermed også får lov til å gjøre seg kjent med barnet. Så sier vi at på dag 5 så kan foreldrene gå fra litt grann, hvis det er ålreit for barnet. Hvis ikke det er ålreit, så trenger man antagelig noen dager til. Men da kan det være lurt å øve på det med at foreldrene sier ha det og går fra, er borte en liten stund og kommer tilbake. Men gjennom prosjektet Liten og Ny så har vi blitt veldig sånn klar på at foreldrene skal ikke prøve å gå fra hverken dag 3 eller dag 4. Vent til dag 5, for da har de aller fleste barna og blitt ganske godt kjent. Så ser vi at i løpet av de her 5 dagene så er det veldig viktig at det er en god dialog hver dag, litt sånn oppsummerende dialog mellom ansatte eller kontaktpersonene og foreldrene, sånn at man evaluerer hvordan går nå her tilvenningsprosessen, man planlegger neste dag, og så kan man også på slutten begynne å diskutere, ser det ut som det holder noe med de her 5 dagene, eller er det sånn at kanskje barnet var syk en dag, og så virker det som det er behov for flere dager, eller at barnet er faktisk veldig engstelig, som også gjør at det kanskje har behov for noen dager til, og er det noe som foreldrene kan få til, at det blir en dialog man da begynner å ta. Steg 7, det er jo da når foreldrene ikke lenger er sammen med barna i barnehagen, og at ansatte eller kontaktpersonene og også andre ansatte er tett på barna i denne fase 3 av overgangen til barnehage. At man husker på som ansatt at dette er en krevende tid for små barn, det har studier av stressnivå vist oss. Det at man etablerer gode rutiner i denne perioden for bringesituasjonen om morgenen og hentesituasjonen om ettermiddagen, sånn at man får til en god kontakt med foreldrene, at dette flyter så godt som mulig. Det at barna får lov kanskje til å beholde noen rutiner, for eksempel for søvn, i hvert fall en periode inntil at de vender seg til den felles rytmen som man skal ha i barnehagen, og også kanskje med tidspunkt for måltid, at man er fleksibel i denne perioden med det, fordi at det vil lette den krevende situasjonen for barnet. Det at kontaktpersonene er mest mulig tilgjengelige for barna i de her første ukene, for eksempel ved at man informerer foreldre om egen arbeidstid, sånn at foreldre, hvis de har anledning i hvert fall, da kan velge å ha barnet i barnehagen når de er på jobb. Og så vil jo dette bli en smidig overgang fra at de gjør seg kjent også med de andre ansatte. I denne perioden så er det viktig at ansatte har veldig fokus på nærhet, barnas trivsel og på kvaliteten på samspillet mellom ansatte og barn.
Og det gjelder også kvaliteten på samspillet mellom barn og barn. Altså at man passer på at barnet blir inkludert i barnefellesskapet, at man jobber med barnegrupper. Men det aller, aller viktigste enda, det jo å få på plass relasjonen mellom ansatte og barn, sånn at det trygghet i den fra barnas side. Man bør også gjøre perioden fordi at man vet at barna blir ganske sliten, ha en rolig aktivitet på slutten av dagen. I denne første perioden uten foreldre til stede, så jo også samarbeidet med foreldrene veldig viktig. Det at man snakker med foreldre om hvordan reaksjonene nå på barnehagestarten hjemme. Hvis det sånn at barna ser ut til å ha det bra i barnehagen, og også som før hjemme, de har liksom ikke noe særlig reaksjoner, så det jo all grunn til å tro at det her går greit for det her barnet. For i hvert fall over 60% av barna som var med i Liten og Ny, så ser vi at de har det veldig, de tar ut mye slitenhet hjemme på ettermiddagen, mens de ikke gjør det i like stor grad i barnehagen. Så ergo så det foreldrene som vet mest om hvordan den her prosessen går. Og det at man støtter foreldre på å ha rolige ettermiddager hjemme, snakke med dem om kveldsrutiner og passe på at barn får nok søvn. Det et problem at barn i dag søv lite. Når de skal opp tidlig og være i barnehage, så det viktig at de har nok søvn i ballasten. Da får de mer energi. Og så det jo viktig i denne perioden også å reflektere sammen i personalgruppa. Det noen foreldre og eller barn som virker til å trenge ekstra støtte, og hvordan støtter vi dem? Så det siste steget, det evaluering. Altså etter man har gjennomført en tilvenning av nye barn på høsten, så det utrolig lurt å sette av tid til å evaluere og reflektere sammen over årets tilvenning. Hva var det som fungerte godt? Hva var det vi gjorde av smarte grep? Hvordan løste vi problemer som oppstod på en god måte? Hva kan vi lære av det? Men så bør man også være opptatt av hva det som ikke fungerte sånn som vi hadde håpet, og hvordan skal vi endre på det da til neste år. På den måten så blir man jo i en faglig utviklingsprosess der man hele tiden har dynamiske overgangsrutiner som man tilpasser og utvikler. Man bør også evaluere tilvenningen sammen med foreldrene, både på foreldremøte og foreldresamtale. Foreldrene har ofte et litt annet perspektiv. De kan bringe inn andre ting som det også kan være en veldig god idé å få tak i. Og så anbefaler vi jo at man systematisk observerer samspillskvalitet, sånn at man sikrer den videre kvaliteten i barnehagetilbudet for barnet. For nå har man jo vært med å sikre en god start, men så det jo den vanlige barnehagehverdagen som skal foregå, og da det jo samspillskvaliteten som selve hovedkomponenten i god barnehagekvalitet for små barn. Så da anbefaler vi jo at man følger opp et godt arbeid med tilvenning, også med å jobbe veldig godt med samspillskvaliteten videre. Så skal jeg bare fortelle litt om den forskningen som foreligger på foreldreaktiv tilvenning. Jeg kan for det første si at det foreligger ingen forskning på 3 dagers tilvenning som gjør at det en rutine som ikke forankret i forskningslitteraturen. Den har liksom bare utviklet seg gjennom praksis. Når det gjelder foreldreaktiv tilvenning så det også for lite forskning og vi trenger mye mer forskning. Men det begynner å bli noen studier. Det foreligger noen svenske studier. Og så har vi jo våre foreløpige funn fra Liten og Ny-studien, som også skal publiseres, som da vil bidra inn i denne kunnskapsbasen. Det som man ser at besøk en veldig fin måte å jobbe med overgangen på, for da starter man før selve oppstarten begynner. Altså man i gang på en veldig ufarlig og uformel måte, og vi beskriver det som en veldig, veldig stor suksessfaktor i vårt arbeid med overgangen hjem-barnehage. Da vil både barn, foreldre og ansatte bli kjent i en sånn, gjennom en sånn gradvis prosess hvor man møtes noen gang uten at det noe stress rundt situasjonen. Alle parter senker skuldrene, virker det for. Sånn at det her ofte veldig hyggelig og enkel kontakt. Barna vil kjenne seg veldig fort igjen i barnehagen når de har vært der noen gang, og de viser ofte veldig stor glede ved å se barnehageporten etter et par besøk, så viser de forventninger til at her det noe gøy som skal skje.
De får tyvstart rett og slett på barnehagestarten sin. Og det som vi også ser at foreldrene som møtes under besøk, de kan i mange tilfeller etablere sitt eget nettverk, og også da møtes utenom barnehagen. Noe som en virkelig en sånn positiv gevinst som ikke man har tenkt på. Når det gjelder den 5 dagers foreldreaktive tilvenningen, så ser man at det blir en holdningsendring hos både ansatte og foreldre i forhold til hvordan man tenker om tilvenning. Og særlig hos ansatte så ser man at der man tidligere tenkt tilvenning og hadde veldig mye barn i fokus, så ser man nå at man tenker mye mer at det ikke bare barnet som skal begynne i barnehage, det barn og foreldre som begynner. Og det når vi får en god start for barn sammen med foreldre, det da også det virker som om tilvenningsprosessen lettes. Så ser man at både foreldre og ansatte, når man har hatt den 5 dagers foreldreaktive tilvenningen, så blir man veldig opptatt sammen av barna sin emosjonelle trygghet, og hvordan man sammen kan bidra til å støtte opp under den. Man ser at foreldre både blir tildelt og i større grad tar en subjektposisjon i samarbeidet når man har foreldreaktiv tilvenning. For det ligger i sakens natur at de da ikke bare sånn passivt skal være til stede for barnet sitt. De skal inn i barnehagen og får aktive oppgaver som gjør at de tar og får en aktiv rolle. Og det ser man bli en gevinst i når tilvenningsprosessen sånn. Det viser den forskningen som gjort. Inviterer dem inn til mer aktivt samarbeid, så ser vi etterkant de blir mer aktiv også. Og så ser vi jo helt tydelig at når det 5 dagers foreldreaktiv tilvenning, eller minst det da, så får barna medvirke mer i sin egen tilvenningsprosess. De styrer i større grad nærhet og avstand til foreldre, de viser i større grad at nå jeg klar for å utforske litt, jeg tør å gå fra foreldren litt, jeg søker kontakt med den ansatte som jeg synes var kjempemorsom. Altså barna får de blir ikke bare bestemt over at nå skal foreldre gå fra deg på dag 2 og ha det bra. De får lov selv til å vise, nå tror jeg at hun klar litt for at du som forelder kan gå fra. Så barna får også en mer aktiv rolle i tilvenningsprosessen. Ansatte hevder, og deres kollegaer hevder, vi har jo ikke en sånn faktisk undersøkelse av det, men de hevder i hvert fall at det mindre gråt i barnegruppa om høsten, når man har jobbet med besøk gjennom våren, og 5 dagers foreldreaktiv tilvenning. Så det virker som at det koster barna litt mindre å begynne i barnehagen da. Både ansatte og foreldre rapporterer at de opplever at det god tid. Det jo ikke så mange flere dager, men det blir en roligere prosess, og det kjennes ut som man har bedre tid. Ansatte beskriver hvordan de opplever at det å ha jobbet systematisk med tilvenning på denne måten, fører til faglig vekst. Altså de får økt kompetanse i det å jobbe bra med de yngste barna, noe som de opplever som veldig positivt. Og så er det jo et stort spørsmål som mange har vært opptatt av, både fagfolk og politikere og media, og det ikke en stor byrde å legge på foreldre at de skal være 5 dager i barnehagen sammen med barna sine. Og til det å si at det veldig få foreldre som ikke i barnas tilvenningsprosess, enn at det et problem for dem å få til å være 5 dager. Hvis de får vite i god tid, så greier de aller fleste foreldre å få det til uten noe stort problem. Og hvis de ikke får det til, da må man jo gjøre det beste ut av det. Ingen kan pålegges å være i barnehagen, sånn at da må man gjøre det beste ut av de rammene som man har. Men sånn som vi erfarer det, så virker det som det å få lov til å delta i foreldreaktiv tilvenning, både gjennom å få en rolle før oppstart og gjennom selve oppstarten, det synes å passe dagens engasjerte foreldre i veldig, veldig stor grad. Men så er det klart det noen utfordringer med å endre på tilvenningsrutiner og overgangsrutiner også.
Og det som vi ser at de mer enn at de knyttet til faglige ting, altså vel det sånn at folk gruer seg litt i begynnelsen og føler seg litt utrygg det første året, men det går seg veldig fort til. Men det som kan være utfordringer, det knyttet til praktiske forhold som planlegging, og særlig i store barnehager der det kommer mange nye barn på en gang. Det det å få satt av tid til refleksjon, til å forberede seg, til å ha dialog med foreldre, så man må ha en god logistikk, man må ha en god praktisk ramme for at det her skal fungere godt. Og igjen så vil jeg da vise til at her har ledelsen i barnehagen en veldig viktig jobb å gjøre. Så det en utfordring når ansatte blir syke, når barn blir syke, og ikke minst når det ukjente vikarer til stede på avdelingen hvor småbarn skal være. Men det det jo uavhengig av hvilken tilvenningsrutine man har. Det et problem som man må hele tiden jobbe med. Det som i hvert fall at det vanskelig for små barn å være sammen med ukjente vikarer, det ikke lett for dem. Og det kan ingen overgangsrutine heller forenkle, tror jeg da. Det må vi jobbe faglig med der og da. Og så ser vi at det blir utfordringer i overgangen når det ikke et felles språk mellom ansatte og foreldre. For eksempel når det nyankomne flyktningefamilier som ikke snakker engelsk, så vil tilvenningen bli utfordrende, og den tar lengre tid. Og da det jo viktig at barnehagen fleksibel, at man går i dialog, at da det i hvert fall viktig at foreldrene også får lov til å være i barnehagen og erfare sammen med barnet sitt at det et ok sted å være. Og vi har jo det mange i liten og ny prosjektet hvor foreldre har vært, de har kanskje vært 6 eller 7 dager, og så ser man jo at det går seg til, noen har vært 2 uker, men vi har jo noen foreldre som også har vært i 30 dager, og da det jo gjerne den gruppa her hvor barnehagen har funnet ut at her det best å bare la foreldrene være så lenge til dem trygg, og også til at barnet deres har blitt trygg. Hvis dere lurer på noen ting knyttet til denne måten å jobbe med tilvenning på, så ta kontakt. Vi har som sagt en nettside på RKBU sin hjemmeside der det ligger mye informasjon, men ta også kontakt på mail eller telefon. Så da ønsker jeg lykke til med arbeidet deres med overganger, og takke for oppmerksomheten.